Vi eide ikke sverd. Vi trodde mer på freden, fornuften, arbeidsgleden, på selve livets verd. Vi trodde ikke drap og brann i lengden gavnet noe land. Vi trodde på en seier for rett sinn og forstand. Vi hadde ikke skjold. Vi kjente ingen fare. Vi hadde venner bare. Da ble vi tatt med vold. Det hendte plutselig en natt. Vi våknet, og vårt land var tatt. Vi hadde bare venner. Nå sto vi helt forlatt. Små spredte flokker stred mot panserdivisjoner, mot luftens legioner, til de ble valset ned. Hver bonde, hver arbeidergutt, han vet at blir hans vilje brutt, har livet ingen mening, da er det hele slutt. Til frihet er vi vant. En mann kan bære lenker. Det han i taushet tenker, blir ikke mindre sant. Det har vi heller aldri sett, at urett plutselig blir rett, og politi forbyr oss å bruke folkevett. Vårt folk gir aldri tapt. I nød blir hjertet prøvet, og navnløs dåd blir øvet. På ny blir samhold skapt. I bygd og by, på øy og grend, er hver mann nabo, frende, venn. De gir hverandre hånden. Vi ses snart igjen. Om mange av oss falt, og flere følger efter, så har vi indre krefter. Vi overlever alt. Vi har en hellig seierstro. Den gir oss tålsomhet og ro. Vi vet at ånd er evig, og liv vil alltid gro. Hvordan en fører blir til? Nordahl Grieg, I veien frem 1936. Det begynner å bli en del førere rundt om i landet. Det interessanteste ved dem er, hvem blir de ført av? Hvem er de redskaper for? Også Quisling kan fengsle under denne synsvinkelen. Det kan ha sin betydning å se litt nærmere på utviklingen i dette famlende liv, som tilsynelatende frembyr så mange motstridende og uforenlige trekk. Denne usikkerheten på virkeligheten i et menneske er også en slags linje, og den har Quisling fulgt med konsekvens. Der er viktige innflytelser i denne utviklingen. Nansen, den russiske revolusjonen, inntil han kom i forbindelse med kapitalinteressene som kynisk og målbevisst hadde bruk for ham. Det var dette Quisling med sin svake, uoriginale natur alltid hadde hemmelig drømt om, å bli redskap. Som vi skal se, er han nå blitt det, til gangs, heil og sel til føreren. Aftenposten, 17. februar 1940. Engelsk krysser borer tysk skip i norsk farvann. Det hadde 400 britiske fanger ombord, som krysseren bemektiget seg. Norges regjering protesterer i London, krever erstatning og fangenes utlevering. NTB, Stavanger, 17. februar. 5 tyskere drept. Efter hva Stavanger Aftenblad erfarer, er et annet tysk skip også skutt i brand, eller satt i brand, i går eftermiddag. Også dette skipet ble forfulgt av engelske krigsskip. De siste forberedelser til krig. Fra boken Det tredje rikes vekst og fall. 3. april 1940. Tysklands forberedelse til en angrepskrig mot Norge og besettelse av landet hadde pågått lenge. Varslene var mange, men ikke tatt ad notam. De 3 første tyske forsyningsskip hadde seilt mot Narvik klokken 02.00 den 3. april. I de hemmelige og detaljerte marineordrer heter «Alle skip er mørklagte. Fartøyene forstiller seg som britiske så lenge som mulig. Alle morseanrop fra norske skip skal besvares på engelsk. Det skal svares noe i retning av dette. Gå til Bergen på kort besøk. Ingen fiendtlige hensikter.» Jeg våknet en natt av en underlig drøm.
Det var som en stemme talte til meg, fjern som en underjordisk strøm. Og jeg reiste meg opp. Hva er det du vil meg? Du må ikke sove, du må ikke sove. Du må ikke tro at du bare har drømt. I går ble jeg dømt. I natt har de reist skafottet i gården. De henter meg klokken 5 i morgen. Hele kjelleren her er full, og alle kaserner har kjeller ved kjeller. Vi ligger og venter i stenkolde celler. Vi ligger og råtner i mørke hull. Vi vet ikke selv hva vi ligger og venter, og hvem det kan bli den neste de henter. Vi stønner, vi skriker, men kan dere høre? Kan dere absolutt ingenting gjøre? Ingen får se oss. Ingen får vite hva det skal skje oss. Ennu mer, ingen kan tro hva her daglig skjer. Du mener det kan ikke være sant. Så onde kan ikke mennesker være. Der finnes det vel skikkelig folk iblant. Bror, du har ennu meget å lære. Man sa du skal gi ditt liv om det kreves. Og nå har vi gitt det. Forgjeves, forgjeves. Verden har glemt oss. Vi er bedratt. Du må ikke sove mer i natt. Lofotposten, 8. april 1940. Vestmaktene blokkerer Norges kyst. På tre steder er lagt ut minefelter for å stoppe alle tilførsler til Tyskland. Mineutleggingen skal ikke hindre norske skip i å gå inn i norske havner. En trefning utenfor Lillesand. Tyske og engelske sjøfolk landsatt i Lillesand. Ubåt senket, flere drept. En norsk allias er kommet inn her. Den hadde 40-50 tyske og engelske sjøfolk ombord, og 4-5 lik på dekket. Tyskerne var i uniform. Aftenposten, første side, hovedoverskrift 9. april 1940. Flere hundre tyske soldater drept ved Rio de Janeiros torpedering nær Lillesand. Det tyske dampskib, 9000-tonneren Rio de Janeiro, er sendt til bunns av en engelsk ubåt, og mange hundre tyske soldater tilhørende forskjellige våpenarter er omkommet. Flyalarm i natt. Aftenposten, 9. april. Det gikk flyalarm klokken 0:15 i natt. Alarmtilstand varte til klokken 1:35. Det har ikke vært fly over Oslo, men alarmtilstand begrunnes med sterk krigsaktivitet i det nordlige Kattegat, særlig i farvannet nær ytre Oslofjord. Overskrift i Lofotposten, tirsdag 9. april 1940. Norge ble i natt overfalt av tyskerne. Bergen, Trondheim og Narvik besatt av tyske landgangstropper. Horten bombardert fra tyske krigsskip. Kommanderende admiral har i morges klokken 7 sendt ut følgende meddelelse. I natt har tyske krigsskip passert Oslofjordens befestning under kamp med festningens batterier og fortsatt videre. Klokken 4:30 ble det meldt om en heftig kamp mellom krigsskipene og Oscarsborg. En krysser forserte forbi festningen, men er senere satt på land ved Digerud. Andre fartøyer har bombardert Horten. Tyske krigsskip har også under kamp med festningen passert inn til Bergen, som er besatt. To skip har passert inn til Trondheim. Byen er visstnok besatt. Et skip er kommet inn til Narvik, sannsynligvis efter kamp med norske fartøyer, og har landsatt en mindre styrke. Du må ikke gå til ditt sjømannskap og tenke på hva det gir vinning og tap. Du må ikke skylle på aker og fe og at du har mere enn nok med det. Du må ikke sitte trygt i ditt hjem og si det er sørgelig, stakkars dem.
Du må ikke tåle så inderlig vel den urett som ikke rammer deg selv. Jeg roper med siste pust av min stemme. Du har ikke lov til å gå der og glemme. Tilgi dem ikke. De vet hva de gjør. De puster på hatets og ondskapens klør. De liker å drepe. De frydes ved jammer. De ønsker å se vår verden i flammer. De ønsker å drukne oss alle i blod. Tror du det ikke? Du vet det jo! Regjeringen til Hamar. Stortinget og regjeringen forlot tidlig i dag morges Oslo for å ta sete i Hamar. Krysseren Blücher senket. Fra festningen Oscarsborg i Drøbaksundet, tidlig om morgenen 9. april, ble den tyske krysseren Blücher skutt i senk. Og i Bergen. Krysseren Königsberg ble skadet og sank 10. april efter et alliert bombeangrep. Og utenfor Kristiansand, krysseren Karlsruhe senket av britiske ubåter. Du vet jo at skolebarn er soldater som stimer med sang over torv og gater, og oppglødd av mødrenes fromme svik, vil verge sitt land og vil gå i krig. Du kjenner det nedrige folkebedrag, med heltemot og med tro og ære. Du vet at en helt, det vil barnet være. Du vet han vil vifte med sabel og flagg. Og så skal han ut i en skur av stål og henge igjen i en piggtrådvase og råtne for Hitlers ariske rase. Du vet det er menneskets mening og mål. Jeg skjønner det ikke. Nå er det for sent. Min dom er rettferdig. Min straff er fortjent. Jeg trodde på fremgang. Jeg trodde på fred, på arbeid, på samhold, på kjærlighet. Men den som ikke vil dø i flokk, får prøve alene på bøddelens blokk. Jeg roper i mørket, å, kunne du høre. Det er en eneste ting å gjøre. Verg deg mens du har frie hender. Frels dine barn. Europa brenner. Jeg skaket av frost. Jeg fikk på meg klær. Ute var glitrende vintervær. Var en ulmende stripe i øst varslet det samme som drømmens røst. Dagen bakenom jordens rand steg med et skjær av blod og brann, steg med en angst så åndeløs at det var som om selve stjernene frøs. Jeg tenkte, nu er det noe som hender. Vår tid er forbi. Europa brenner. Lofotposten, 10. april. Tyske og engelske krigsskip i kamp ved Narvik. De engelske skip måtte trekke seg tilbake efter store tap. En tysk krysser og 2 transportskip senket av englendere i Ofotfjorden. Lofotposten, 10. april 1940. Tysk diktatur innført i Norge. Regjeringen Nygaardsvold avsatt, og major Quisling innsatt som sjef for den nye regjeringen. Lofotposten, 11. april. Kongen avviser Tysklands krav om å utnevne Quisling til statsminister. Samme avis, samme dag. Historiens største sjøslag utkjempes i dag. 250 krigsskip og 1600 krigsfly i kamp på en 2000 kilometer lang strekning langs Norges kyst. Men hverdagslivet gikk videre. Bøndenes bank averterer. Spar i banken. Vi tar imot innskudd på alminnelige vilkår. Aksjer og obligasjoner besørges innkjøpt og forvaltet. Og på Hotell Bristol, annonse i Aftenposten 29. april 1940,
Øyvind Bergs orkester spiller i den mauriske hall. Lofotposten 14. mai. Avisen som fremdeles er fri. Dette folk vil ikke dø. Eventyrlige eksempler på mot og offervilje, seighet, tro og tillit, sier general Bloge. Krigen i Nord-Norge innstillet i natt klokken 24. Kongen og regjeringen i England. Offisielt meddeles at kongen av Norge og den tidligere norske regjering befinner seg i Storbritannia. I dag står flaggstangen naken blant Eidsvolls grønnende trær. Men nettopp i denne timen vet vi hva frihet er. Der stiger en sang over landet, seirende i sitt språk, skjønt hvisket med lukkede leber under de fremmedes åk. Det fødtes i oss en visshet. Frihet og liv er ett. Så enkelt og uunnværlig som menneskets åndedrett. Vi følte da trelldommen truet at lungene gispet i nød som i en sunken ubåt. Vi vil ikke dø slik en død. Verre enn brennende byer er den krig som ingen kan se, som legger et giftig slimslør på bjerker og jord og sne. Med angiverangst og terror besmittet i våre hjem. Vi hadde andre drømmer og kan ikke glemme dem. Langsomt ble landet vårt eget, med grøde av hav og jord. Og slite skapte en ømhet, en svakhet for liv som gror. Vi fulgte ikke med tiden, vi bygde på fred som i tross. Og de vi står der ruiner har grunn til å håne oss. Nå slåss vi for rett til å puste. Vi vet det må demre en dag, da nordmenn forenes i samme befriede åndedrag. Vi skiltes fra våre sydpå, fra bleke utslitte menn. Til dere er gitt et løfte, at vi skal komme igjen. Her skal vi minnes de døde, som ga sitt liv for vår fred. Soldaten i blod på sneen, sjømannen som gikk ned. Vi er så få her i landet. Hver fallen er bror og venn. Vi har de døde med oss den dag vi kommer igjen. Kongefamilien. Kong Håkon den 7. skulle fra krigens første dag og til den 7. juni 1945 igjen satte foten på norsk jord, blir stående som et helt enestående samlende symbol for det norske folk. Hans ukuelige vilje og hans rungende nei på Elverum forplantet seg og utløste økt kamp- og motstandsvilje hos både militær og sivil. Da han kort tid senere forlot landet og fortsatte sitt virke fra London, fulgte folket ham, noen i tankene, andre i handling. Kongens tale fra London ble lyttet til, trykket opp og spredt på illegalt vis. Krigen i Norge kunne, ja, ville fått en annen vending uten ham. Kronprins Olav fulgte sin far og ble, som han, et symbol, uløselig knyttet til det norske folks seige frigjøringskamp. Hans militære rang brakte ham i kontinuerlig kontakt med de norske troppene. Hans interesse og faglige kunnskap gjorde ham til en særdeles verdifull, skal vi bruke ordet, soldat i alle krigens faser. Han påbegynte sin krigsinnsats 9. april 1940, og han avsluttet den faktisk ikke i 1945, men fortsatte å kjempe for fredens, de etterlattes, krigsfangenes og veteranenes sak så lenge han levde. Kronprinsesse Märtha og kongefamiliens barn, prinsesse Ragnhild, prinsesse Astrid og prins Harald, kom først til Sverige.
Efter ett opphåll här blev USA deres endelige tillhållsted under krigen. Utrettelig var också kronprinsesse Märta i sin omsorg och insats för de norske soldaterna i USA. Hennes jevnlige besök i leiren Little Norway understreket hennes tilknytning till både krigen och krigsoperationerna. Hun blev på många måter en norsk ambassadör i USA. Ditt löfte, allt för Norge, det har du trofast hållt. Om vi stod frem på torget och ropte på revolt, om våra ord falt krasse, dig ledet ingen vill. Du hørte ingen klasse, men hele folket till. Slik skal vår konge være, så rolig og så rank. Du er vår egen ære, ulastelig og blank. Selv på den tunge dagen, da skjold og verge brast, og da vår hær var slagen, stod du fremdeles fast. Mot usseldommen, svike, mot niddings leiesvenn, står samlet hele riket. Vi venter deg igjen, om våbenløse svake, vi holder ennå stam. Vi venter deg tilbake, her er ditt folk, ditt land. juli 1940. I tysk kontrollert presse, Storbritannia avslår fred og tar ansvaret for en fortsettelse av krigen. Lord Halifax, Storbritannia vil føre kampen til ende, selv om det måtte koste alt. 17. august 1940. London angrepet av bølger av fly i går. 27. august. Bombene regner over England. 5. september. Hitler sier... Tyskland er beredt på krig i 5 år, om så skal være. 26. september 1940. En ny ordning i Norge. Terboven holder tale og proklamerer vidtrekkende forandringer. Han sier blant annet: De gamle partier er oppløst og forbudt. Administrasjonsrådets virksomhet er opphørt. Ny regjering av kommissariske statsråder oppnevnt. Nasjonalsamlings retningslinjer grunnlaget for den nye ordningen. Reichskommissaren konkluderer slik. 1. Kongehuset har ingen politisk betydning mer og vil ikke vende tilbake til Norge. 2. Det samme gjelder for den likeledes emigrerte regjering Nygaardsvold. 3. I samsvar med dette er enhver virksomhet i forbindelse med eller til gunst for kongehuset eller den flyktende regjering selvfølgelig forbudt. April 1941 i Norge. Vi får legitimationskort. 7. april 1941. Startforbud. På grund av usportslig uppträden, vi genom försök på utnytta sin sportsliga position till politisk demonstration, är det intill vidare nedlagt startforbud för skilöparna Birger Rud och Lars Bergendal, skøytelöparen Harry Haraldsen, bryterne Kristiansen, Solsvik, Kok og Stokke. De NS-kontrollerte idrettsorganisasjoner ble fra nå av og til krigens slutt boykottet. Ingen av de forlokkende utspill ga resultater. Mange av de aktive idrettsungdommer ble aktive motstandsmenn. Flere endte sine dager foran en tysk eksekusjonspeloton. Nordahl Grieg, sprinterne. Skrevet i forbindelse med olympiaden i Berlin 1936. Nigrenoven sprinter, germanene stuper sprengt. Det blonde stadion undres, og føreren mørkner strengt. Men tenk da med trøst på alle jødiske kvinner og menn, som sprang for livet i gaten.
Dem nådde dere igjen. 9. april 1941. Det er forbudt å demonstrere 9. april. På autoritativt hold meddeler man at det er grunn til å henvise til at demonstrasjoner eller sammenstimlinger av enhver art er forbudt. Det er forbudt å heise flagget på halv stang og bære demonstrative tegn som sørgeflor og lignende. Dødsdommene begynner for alvor å prege nyhetsbildet. Praktisk talt samtlige norske aviser gjenga domsavsigelsene. På dette punkt ble så visst ikke historien forfusket. Vi fikk et sant bilde av regimets valg av virkemidler overfor et kjempende folk. 11. september 1941. 6 dommer ved standretten i går. 2 henrettelser og 4 tukthusen dommer. Der hører SS und Polizeiführer, SS-Gruppenführer und Generalleutnant der Polizei Redies kunngjør følgende. Følgende er dømt på grunn av at de har forbrutt seg mot paragraf 3, avsnitt 2 og 3 i forordningen om den sivile unntagelsestilstand av 31. juli 1941. 1. Sekretariatsmedlem i Arbeidernes faglige landsorganisasjon, Viggo Hansten, til døden. 2. Fagforeningsmann Rolf Wikström til døden. Efter at der Reichskommissar har avslått de innleverte ansøkninger om benådning, er dødsdommene sent på eftermiddagen blitt fullbyrdet ved skyting. 12. september melder avisene. NS overtar helt fagorganisasjonene. Fritt Folk bringer i dag et intervju med den faglige landsorganisasjons nye leder Odd Fossum. Han uttalte blant annet at da unntagelsestilstanden inntrådte, var det ikke annet å gjøre for NS enn å overta ledelsen av de faglige organisasjoner i vårt land. Det vil si alle forbund som står tilsluttet Arbeidernes faglige landsorganisasjon og Norsk arbeidsgiverforening med tilsluttede organisasjoner. Det er ikke bare vårt hjerte som slår. Det er ikke bare det. Vi hører hvor dere går og går i cellene opp og ned. Og frontsoldater som uten gevær viser hver eneste dag hvor uovervinnelig Norge er, tross sviende nederlag. Vi skulle ha sagt dere noe nå, om tårer og blod og tross og brennende ønsker, men lås og slå stenger dere fra oss. Vi skulle ha revet murene ned med våre nakne hender og stormet fengsler og tatt dere med tilbake til landsmenn og venner. I dag må vi sitte med lukket munn og hendene maktesløst knyttet. Men, brødre, det kommer en stund da dere skal se det nyttet. New York, 8. desember 1941. Japan erklærer USA og England krig. Roosevelt har sammenkalt regjeringen til et ekstraordinært møte klokken 2.30 i natt norsk tid. 27. desember 1941 iverksatte de allierte en landgangsoperasjon mot Måløy og Sørvågsøy. 576 kommandosoldater deltok, med støtte fra luft- og sjøstridskrefter. Linge-kompaniet og de allierte mistet 18 mann, og Martin Linge selv falt under angrepet på det tyske hovedkvarteret. Men Martin Linge var en av de mest markante norske offiserer borte. Men andre fylte tomrommet. Den norske innsatsen ble ikke mindre i årene som fulgte. Annen januar 1942. Reichskommissar Terboven og NS-fører Vidkun Quisling
utveksler nyttårshilsener med gjensidige ønsker om at det kameratslige forhold og samarbeid skal fortsette. Nordsjøfarten, Telavåg og Shetlandsgjengen er sentrale stikkord for den såkalte Nordsjøtrafikken. Nordmenn som er ettersøkt for fiendtlige handlinger mot okkupasjonsmakten flyktet til England fra Telavåg og andre steder langs kysten. Shetlandsgjengen fraktet dem over Nordsjøen til Shetland i skøyter, motor, torpedobåter eller ubåtjagere, ført av Leif Andreas Larsen og andre menn fra den berømte avdelingen. Disse dristige sjøfolkene gjennomførte over 200 farefulle tokt. Men Englandsfarten var noe langt mer enn Shetland og Shetlandsgjengen. Over 3500 norske kvinner og menn tok seg over til Shetland på eget initiativ. Noen flyktet for livet, andre ville over for å kunne gå inn i de norske styrkene. Det var enda til de som rodde over, men fiskeskøyter var det som i hovedsak ble brukt. Det finnes mange historier om skrøpelige og synkeferdige snekker, som også klarte å ta seg over til England. Mange kom aldri frem. De ble senket av tyske fly eller krigsfartøy, eller de omkom i storm og uvær. Noen ble tatt før selve overfarten. Fengsel eller eksekusjonspelotongen ble deres skjebne. januar. Dødsstraffer for englandsfarere. En feltkrigsrett har dømt til døden de norske statsborgere Gustav Gjertsen fra Bergen, Mons Rasmussen fra Bergen, Alfred Offerdal fra Bergen, for begunstigelse av fienden. Gjertsen ble dømt til døden to ganger. Dommen ble fullbyrdet ved skyting. Hitler om jødene. Jødedommen skal knuses. Vi er klar over at krigen bare kan ende med at enten blir det germanske folk utryddet, eller også må jødedommen forsvinne fra Europa. Det ariske folk i Europa vil ikke bli utryddet, men denne krigen vil bety tilintetgjørelsen av jødedommen. For første gang i historien vil ikke andre folk forblø. Den gamle jødiske loven om øye for øye, tann for tann, vil bli anvendt for første gang, sa der Führer blant annet. Ved krigens slutt hadde Hitler og hans enorme hær av lydige medhjelpere sendt 6 millioner jøder i gasskamrene, eller på annen måte tatt livet av dem. Statsfientlige demonstrasjoner blant skoleelever vil ikke bli tålt. Kirke- og undervisningsdepartementet har i en rundskrivelse til skolene innskjerpet at skoleungdommen ikke må la seg utnytte til noen som helst demonstrasjoner i statsfientlig øyemed. Bruk av nisseluer eller andre luer eller klesplagg som til enhver tid søkes brakt i allmenn bruk for å markere en demonstrativ hensikt, forbys på skolens område. Tegninger og innskjæringer i pulter og vegger, gjerder og lignende er en uskikk, og slike produkter må straks og med største omhu besørges fjernet. Nordahl Grieg, til ungdommen. Skrevet mens Grieg ennå var pasifist. Han skulle bli noe annet. Kringsatt av fiender, gå inn i din tid. Under en blodig storm, vi deg til strid. Kanskje du spør i angst, udekket åpen. Hva skal jeg kjempe med? Hva er mitt våpen? Her er ditt vern mot vold. Her er ditt sverd. Troen på livet vårt, menneskets verd. For all vår fremtids skyld, søkte og dyrkte. Dø om du må, men økte og styrkte.
Aftenposten 27. februar 1942. Avsked. Efter de kompromitterende opplysninger som er fremkommet om biskop Berggravs politiske virksomhet, har han, under benyttelse av et utenforliggende påskudd, den 24. dennes meddelt kirke- og undervisningsdepartementet at han nedlegger sitt embede. Herr Berggrav er i henhold hertil i regjeringsmøte den 26. dennes meddelt avsked som biskop uten rett til embedstittel og verdighet. Herr Berggrav er fra nå av å betrakte som privatmann. Berggrav havnet som mange andre fra norsk kristenliv og den norske kirke på Grini. Kirkens klare standpunkt mot enhver form for fascisme, quisling og det krigførende Tyskland hadde enorm betydning for den samlede norske front mot okkupasjonsmakten. Skolen ble også satt under samme press. Lærere ble fengslet og deportert. Med få unntak sto lærerne samlet mot de såkalte nyordninger. Nazistenes forsøk på å organisere lærerne og dermed få kontroll mislyktes fullstendig. Skolen og dens ledere og lærere ble sine elevers rettledere i en vanskelig tid. Mange skolefolk måtte bøte med livet. Også gutter, så vidt over gymnasiastalderen, ble stilt foran eksekusjonspelotongen. Angiveri førte til at tyskerne 26. april 1942 kom til Telavåg. Gestapo overrasket de to agentene, Arne Værum og Emil Wohl, som begge bodde hos familiene Lauritz og Martha Telle. Det kom til en ulig kamp. Agentene skjøt ned og drepte to tyske gestapister. Værum ble selv drept, og Wohl hardt såret. Gestapo ønsket å demonstrere makt. Hele bygdesamfunnet ble arrestert. Under overoppsyn av Terboven ble hus og uthus sprengt og brent. 72 telavåginger ble sendt til Sachsenhausen. Av disse døde 31 i fangenskapet. Lauritz Telle og sønnen Lars kom til Grini. Lars Telle ble skutt på Trandum i 1943. I sitt Nytestamente skrev han en siste hilsen til sin far. Kjære far, kjemp for alt hva du har kjært. Dø om så det gjelder. Da er livet ei så svært, døden ikke heller. De brente våre gårder, de drepte våre menn. La våre hjerter hamre det om og om igjen. La våre hjerter hugge med harde, vonde slag. De brente våre gårder, de gjorde det i dag. De brente våre gårder, de drepte våre menn. Bak hver som gikk i døden står tusener igjen. Står tusen andre samlet i steil og naken tross. Å, døde kamerater, de kuer aldri oss. Motstandskampen skapte frustrasjon og raseri hos Quisling og hans regjering, hos NS og hos okkupasjonsmakten. Fangenskap i Norge eller Tyskland, umenneskelig tortur, de groveste krenkelser av menneskeverdet skremte aldri norske kvinner og menn fra å fortsette sin innbitte motstand. Forstår vi dette fullt ut? Dødsdommene ble mange. Like frem til krigens slutt kunne man jevnlig lese de lakoniske pressemeldingene. Nesten alle ble avsluttet med ordene «Dødsdommene ble fullbyrdet ved skytning». Desperasjonen begynte å prege det nazistiske nyhetsbildet. Aksemaktene er på vikende front. Italia er i ferd med å resignere. Japan får smake sin egen medisin. I Tyskland brer frykten seg
også blant de militære. NTB melder 17. januar. Britiske bombefly fløy innover Tyskland lørdag kveld og kastet bomber som gjorde skade på beboelseskvarterer, blant annet i Stor-Berlin-området. 1. februar. Tiårs Hitler-styre gjenfødte Tyskland. På tiårsdagen for maktovertagelsen sa Hitler blant annet: «Så lenge det overhovedet var mulig, rakte jeg hånden fram til den øvrige verden til forsoning.» Og desperasjonen sprer seg. 6. februar. Historisk kunngjøring fra dr. Goebbels. «I den ytterste fare mobiliseres Europas samlede krefter.» Tiden er kommet til å trekke hansken av og bandasjere neven. Det tyske folk stiller sitt kostbare blod til disposisjon. Det øvrige Europa må i det minste bidra til kampen med sitt arbeid. Det tyske folk tilkjennegir sin faste beslutning om å sette alle midler inn for seieren, sa dr. Josef Goebbels. Hitlers drøm om det siste og avgjørende våpen, atombomben, ble knust av norske sabotører. Verdenskrigens gang ville blitt annerledes om Hitler hadde fått sin atombombe. 27. februar 1943 sprengte norske sabotører Vemork-anlegget i Rjukan. Skadene var omfattende, men anlegget ble omgående gjenoppbygget. Tungtvannet skulle produseres. Produksjonen ble sterkt forsinket, men 19. februar 1944 var det klart for utskipning. Lasten ble ført fra jernbane ombord i ferja Hydro, som skulle frakte lasten over Tinsjø. Gjennom en utrolig dristig aksjon ble ferja sprengt. Sivile menneskeliv gikk tapt, men den militære vurderingen var at sprengningen av ferja ville spare hundretusener av menneskeliv. Tungtvannsaksjonen er betraktet som en av den andre verdenskrigs største og viktigste hendelser. 18. mai 1943. Til siste patron. Kampen om Afrika er slutt. De siste aksetropper i Tunises omegn har strukket gevær efter i flere dager å ha kjempet uten vann og forpleining. De oppga kampen da all ammunisjon var oppbrukt og alle utveier stengt. Et av de stolteste og mest ærerike kapitler i tysk og italiensk krigshistorie har dermed funnet sin avslutning. Og i Norge turer det nazistiske rettsapparatet fram. 10 dødsdommer for illegal virksomhet. Dommene fullbyrdet ved skytning 19. mai 1943. Flukt fra landet. Politidepartementet gjør oppmerksom på de alvorlige følger. Punkt 1. Den som uten tillatelse fra vedkommende myndighet forlater det besatte norske området, straffes med døden. Punkt 5. Det må gjøres regning med at det vil bli tatt gisle blant den flyktendes familie, slektninger eller nærmeste bekjente. 95 nordmenn drept under amerikansk terrorangrep på norske områder lørdag. NTB-melding. I Danmark. Den danske regjering har opphørt å fungere, innleverte sin avskedsansøkning søndag. Sabotasje. Der Reichskommissar für die Besetzung norwegischen Gebiete kunngjør. I de sene kveldstimer den 7. oktober 1943 ble det på strekningen Oslo-Kristiansand øvd et sprengstoffattentat mot et jernbanetog som var besatt med tyske soldater og norske sivilpersoner. Herunder ble 2 tyske soldater drept og et antall norske sivilpersoner såret. Etterforskningen har hittil ikke ført til pågripelsen av de direkte gjerningsmenn. Som medansvarlige for det forbryterske attentat ble 5 norske statsborgere skutt onsdag morgen. Hører du skuddene, du på den andre siden, hver gang de meier ned våre beste menn? Her er så mørkt i landet vårt denne tiden. Er du vår venn? Vi spør deg,
Er du vår venn? Vi er alene. Bak bajonettenes gitter speider vi efter hjelpen fra vest, fra øst. Ingen som kommer, bare gribbene sitter. Kulde og sult og nød og novemberhøst. Sommeren kommer. Vi stirrer oss blinde mot havet, det veldige, frie havet som en gang var vårt. Skip underveis, men håp etter håp ble begravet. Sommeren gikk, og den var naken og kort. Nå er det høst. I den ødslige fangeleiren blender vi alle ruter mot tidlig kveld. Men lyset i våre hjerter, troen på seieren, brenner vi trassig inne med likevel. Er vi for triste, venn? Det kunne vært verre. Men gribbene rår, vi kan ikke hindre dem. Og for hver dag som går, blir det stadig færre av oss å ønske Norge velkommen hjem. Sabotasjene fortsetter. Overskriftene i dagspressen forteller sitt. Ammunisjonslast eksplodert på Oslo havn. 1. desember leser vi. Skarpe forholdsregler mot studentene ved Oslo universitet. På grunn av illegal virksomhet og deltagelse i sabotasjehandlinger. De mannlige studenter overføres til en særlig leir i Tyskland. De kvinnelige studenter sendes hjem. Natt til 3. desember ble det flyet Nordahl Grieg var med skutt nedover Berlin. Dikterens død ble først kjent i Norge ut på nyåret, men de som lyttet på London fikk budskapet noe tidligere. Hver natt når horisonten brast for Norges drømmestrender, så holdt han landet atter fast, som i en elskers hender. Hans røde hjerte førte ham igjen til fedrelandet, og om å lengte visste han kan hende et og annet. Selv midt i dagens strid og brann sto drømmen alltid åpen. Den ble i kampen for vårt land hans hemmelige våpen. Ungt må det hjerte være som har styrke til å bære bestandig dette fedreland, dets skjensel og dets ære. Ungt må det hjerte være som hver dag har hatt den samme ukuelige, sikre tros bestandig rene flamme. Hvem måler ilden ut i tid? Så lenge flammer brenner, vil Norge føle strøket av hans ømme elskerhender. 26. desember. Scharnhorst senkes. Et vendepunkt i krigen til sjøs. Slagskipet Scharnhorst sunket efter heltemodig innsats. En avdeling tyske sjøstridskrefter angrep annen juledag i Nordishavet en fiendtlig konvoi som var på vei til Sovjetrussland. Under en langvarig trefning med overlegne britiske sjøstridskrefter sank slagskipet Scharnhorst. Slagskipet gjorde en heltemodig innsats og skjøt til siste granat. Konvoien og de britiske eskorteskip ble tilføyd store skader, sier den tyskkontrollerte pressen. Senkningen av uhyre Scharnhorst sparte kanskje hundrevis av norske liv. Den lå i Nordishavet og ventet på sitt bytte, oftest store, tunge og ubehjelpelige norske skip. De ble senket i hopetall. Tapstallene var uhyrlige. 1944, skjebneåret
som skulle være innledningen til de avsluttende kamper i mai 1945. Det var ikke tvil om at det europeiske fastland ville bli invadert fra England. Spørsmålet var når og hvor. Eksplosjonsulykken i Bergen. 20. april 1944. Melding fra NTB. 200 sivilpersoner drept, 5000 skadet. 4000 husville. Håkonshall brent, Rosenkrantz-tårnet sterkt skadet. Også skader på Tyskebryggens tak og fasader. Bergen ble gjennom krigen hjemsøkt av en lang rekke større bombetokt. Ubåtbunkersen på Laksevåg var av stor betydning for sjøkrigen, både i Nordsjøen, Atlanterhavet og alle nordlige farvann. De allierte så i den en stadig trussel, ettersom den ga plass til en fryktet ubåtflåte. Under bombeangrepene ble blant annet Holens skole truffet. Nesten 200 mennesker omkom, deriblant 60 skolebarn. Berlin, 3. mai, NTB melder. På tysk hold understreker man at invasjonen under enhver omstendighet vil bli av avgjørende betydning for krigen. Skulle invasjonen kjøre seg fast, er det ensbetydende med tysk seier, framholder man. 26. mai meddeles det. 11 spioner, sabotører, terrorister, dømt til døden. Dommene er fullbyrdet. Døden kan flamme som kornmo. Klarere ser vi enn før. Hvert liv i dens hvite smerte. Det er de beste som dør. De sterke, de rene hjerte, som ville og våget mest. Rolig tok de avsked, en etter en gikk de vest. De levende styrer verden, en flokk blir alltid igjen. De uunnværlige flinke, livets nest beste menn. De beste blir myrdet i fengslet, sopt vekk av kuler og sjø. De beste blir aldri vår fremtid. De beste har nok med å dø. Slik hedrer vi dem med avmakt, med all den tomhet vi vet. Men da har vi sveket de beste, forrått dem med bitterhet. De vil ikke sørges til døde, men leve i mot og tro. Bare i dristige hjerter strømmer de falnes blod. Er ikke hver som har kjent dem mer rik enn de døde var? For menn har hatt dem som venner, og barn har hatt dem til far. De øket det livet de gikk fra. De spøker i nye menn. På deres grav skal skrives: de beste blir alltid igjen. 6. juni, D-dagen. Pressen skriver: allierte landgangsaksjoner en rekke steder langs den franske kanalkyst. Landsettinger fra luften og sjøen. Voldsomme kamper i gang. Den lenge ventede angloamerikanske invasjonen begynte tidlig i dag morges idet fallskjermstropper hoppet ut over området ved Seinens munning. Forteller et iltelegram til NTB. Stockholm, 17. juni. Pressemelding. Det nye tyske våpen betyr en epoke i krigsføringens historie. Tett brannrøk over store deler av Sør-England. Under Churchills kraftfulle ledelse motsto landet alle trusler og den uendelige rekken av bombeangrep mot, ikke minst, sivile mål. Norske frihetskjempere deltok ved landgangen i Normandie. Mange av dem falt under kampene. Norske soldater kjempet på flere slagmarker. Norske sjøfolk levde et uavkortet mareritt hver dag, hver natt, i frykt for den torpedo som man innerst inne visste ville ramme hans skip og føre til en iskald død. 500 norske skip gikk tapt,
og med hvert eneste av dem gikk mange landsmenn ned. I fangeleirene satt folk fra Telavåg, fra universitetet, norsk lojalt politi, politikere man ikke torde la gå løs, etterkrigstiden statsministre, motstandsfolk, diktere. Noen døde av sult, andre ble langsomt pint til døde, noen ble hengt, skutt eller på annen måte tatt av dagen. Bare en håndfull av våre jøder vendte tilbake fra dødsleirene i Tyskland. De delte skjebne med jøder fra alle europeiske land. Hitlers endelige løsning innebar intet annet enn død. I Møllergaten 19, der sitter våre menn. I kamp for folkets frihet ga de sin egen hend. Der sitter Norges ære og sannhetsfanevakt, fordi de ikke solgte sitt land til en fremmed makt. På hvert et hjørne lusker sivilkledt politi. Snart er det bare bermen som vet seg trygg og fri. På dommersete troner, betalt og kappeklett, de menn som vrengte loven og trampet på vår rett. Og krigen gikk videre. 9 unge gutter henrettet. Alle ble dømt til døden for begunstigelse av fienden. Etter at benådningsandragene var avslått, ble dommene fullbyrdet ved skytning. De dømte var Ovin Kristoffer Bronstad, 24 år, Per Nattestad Lindås, 25 år, Kai Børre Kristiansen, 22 år, Alf Leonard Lande, 24 år, Jan Koren, 23 år, Thomas Tregde, 20 år, Kjell Segelke Koren, 20 år, Olav Etterstad, 21 år, Åge Hedenstad, 23 år. Flyktende ungdom, en hinn jagd av et kobbel halsende hunder. Den store jeger på post mønstrer i kjølig ro sine hender. 20. juli. Er slaget tapt? Spør tysk presse. Riktig nok indirekte. Alle kraftreserver må derfor settes inn. Øyeblikket krever en total innsats. Men den tyske fronts kampkraft er urokket, og folket ser i tillit opp til der fyr, sa dr. Goebbels i en tale. Og 20. juli fortsatt. Sprengstoff, attentat mot der fyrer i går. Hitler selv ble bare lettere skadet. Han gjenopptok øyeblikkelig sitt arbeid og mottok Ildhuse til en lengre samtale. Kort tid efter innfant Reichsmarschall Göring seg hos der Führer. Hitler var nådeløs. Hans attentatmenn ble alle raskt henrettet. Strømmen avstenges 3 døgn hvis man ikke blender forskriftsmessig. Og den som kjører sykkel uten tent lykt risikerer å bli skutt uten varsel. Morgenposten 10. oktober 1944. Høstoffensiven mot Tyskland begynt. Vestfrontslaget griper om seg til nye avsnitt. Fullstendig tysk forsvarsseier ved Bologna. Nok en ny vri på negative pressemeldinger. Og samme avis, samme dag. Villagrisenes dager er talte. Vanskeligheter med å dekke potetrasjonene gjør det nødvendig å slakte alle villagriser innen 15. november. Morgenposten 27. oktober. Sovjetrussiske tropper rykker inn i Kirkenes. Byen rømmes etter at alle krigsviktige anlegg var sprengt. Krigsviktige var et tysk terminologi, blant annet... Kirker, skoler, gamlehjem og sykehus. Den brente jords taktikk ble nyttet fullt ut. Ikke ett hus ble spart. Russere mistet livet i kampen for frigjøringen av Nord-Norge. Tyske soldater ble liggende igjen på vidda og i fjellene ved grenseområdet mot Sovjet. Sivilpersoner flyktet opp i fjellene,
eller de stakk seg bort på vidda, eller evakuerte til andre kanter av landet. Over 3000 kvinner, barn, menn, unge og gamle fra Kirkenesområdet holdt seg skjult i gruvegangene ved Bjørnevatn. Deres legendariske opphold i gruvene og deres seige utholdenhet utgjør i dag en vesentlig del av vår krigshistorie. Noe tidligere møtte slagskipet Tirpitz sin skjebne i Kåfjord like utenfor Alta. I september 1943 ble det sønderbombet av britiske fly. Skipet ble senere slept til Tromsø-området, hvor det fikk sitt endelige banesår 12. april 1944. Aftenposten, 30. oktober 1944. Voldsomt britiske terrorangrep mot Bergen natt til søndag. Bombeteppe mot byens sentrum, det gamle teater på Engen, Europas eldste teaterbygning ødelagt. Hittil 26 drepte og 100 sårede. Over 100 beboelseshus brant ned. 5 fly skutt ned av luftvernet. 31. desember 1944. Flyangrep mot Oslo. Tallrike bomber sluppet over sentrum. Mange døde og sårede blant sivilbefolkningen. Store ødeleggelser. Ingen militær skade. Skrev det tysk kontrollerte propagandamaskineriet og den sensurpregede pressen. Ved inngangen til 1945. Hitler sa: den tyske ånd og vilje vil gå inn i historien som det 20. århundres vidunder. Trofast og urokkelig ville tyske folk også i nye år oppfylle sine plikter. Og Quisling, vår nasjonale kamp er et ledd i verdenskampen mot mørkemaktene. Vi har livet til sak, de har døden. Motstandsbevegelsen er på offensiven. Den 23. januar øvde flere væpnede sabotører et attentat mot et oljelager i Svensens gate i Oslo. Sabotasjemeldingene var som manna fra himmelen for en stadig mer optimistisk opinion. Hvert smell var et skritt i retning av fred, frihet og seier. 9. februar melder NTB. 11 dommer ved standrett. Standrett innsatt av Reichskommissar for de besetzte norwegischen Gebiete til hurtig og virkningsfull bekjempelse av de fortsatt alvorlige mordanslag og sabotasjehandlinger, har avsagt dødsdommer over 11 norske borgere. Dommene er fullbyrdet ved skytning. De yngste var 19 år gamle. Samme dag. Ytterligere 8 dødsdommer avsagt. Dommene ble fullbyrdet ved skytning. 16. mars i Norge. Nye forbryteriske anslag mot vårt transportvesen. NSBs hovedstyres bygning sprengte luften etter at bandittene hadde skutt vakten. En rekke sabotasjehandlinger mot linjer, bruer, tunneller. Aftenposten 13. april meldes. President Roosevelt død. Et telegrambyrå til NTB fra Washington, sent torsdag kveld, melder at president Roosevelt er avgått ved døden. Døden inntrådte plutselig torsdag eftermiddag som følge av hjerneblødning. I Tyskland er Goebbels propagandamaskineri fortsatt intakt. Tysklands stilling stadig bedre. Kløften mellom de allierte blir større samtidig som de tyske motaksjoner begynner å virke og den tyske sivilbefolkning deltar effektivt i kampen, heter det i en desperat melding fra Berlin. Aftenposten, 17. april. Der Führer bebuder krigens vendepunkt. NTB. Fra sitt hovedkvarter har der Führer utstedt denne dagsordre til soldatene på Østfronten. Soldater på Østfronten. For siste gang er den jødisk-bolsjevikiske dødsfiende gått til angrep med sine masser. Han forsøker å lemleste Tyskland og å utrydde vårt folk. Dere soldater som har kjempet i øst vet i dag i stor utstrekning av egen erfaring hvilken skjebne som truer fremfor alt de tyske kvinner, jenter og barn.
Mens de gamle menn og barna blir myrdet, blir kvinner og jenter fornedret til kaserneskjøger. Resten marsjerer til Sibir. Den som gir ordre til tilbaketog, uten at dere kjenner ham vel, skal straks anholdes og om nødvendig øyeblikkelig drepes, likegyldig hvilke rang han har. Mussolini skutt av partisaner. Aftenposten, 2. mai 1945. Hitler falt. Fra der Führers hovedkvarter meldes at vår Führer, Adolf Hitler, i eftermiddag falt for Tyskland på sin kommandoplass i Rikskanseliet, kjempende mot bolsjevismen til siste åndedrag. Der Führer utnevnte den 30. april Gråsadmiral Dönitz til sin efterfølger. Hitler falt ikke i kamp. Han tok først Eva Brauns liv, deretter sitt eget. Likene ble trolig brent i hagen utenfor bunkersen. Avslutningen av 2. verdenskrig var fra nå av bare et spørsmål om formaliteter. Bjørn West, ledet av Fredrik Kaiser, utkjempet i krigens siste dager et forbitret slag mot overlegne tyske stridskrefter. Kampene foregikk i Matrefjellene. De norske styrkene vant en av krigens siste seire i en av krigens siste trefninger. Her falt de siste norske soldater som var i kamp med fienden. Dette skjedde mens feiringen av vår frigjøring hadde startet i Oslo og andre steder i landet. Åttende mai. Vår kamp er kronet med seier. Alle tyske styrker overgir seg betingelsesløst. Fra hjemmefrontens ledelse. Våre sinn er fylt av glede. Våre hjerter av takknemlighet mot dem som falt i kampen og mot alle som var med og kjempet seieren frem. Fienden har nå kapitulert, og snart vil vi helt ut være herrer i landet. Men husk, kapitulasjon er ikke det samme som fred. Fienden har ennå våpen. La oss midt i gleden bevare ro, verdighet og disiplin. Opptre ikke utfordrende overfor den slagne fiende, og ta ikke retten i egen hånd. Krigens oppgave er løst. Fredens oppgave venter. Oslo-pressen 9. mai. Fiendtlighetene opphørte ett minutt over midnatt. Statsminister Churchill erklærer krigen i Europa for slutt. Frihetens flagg vaier over hele Europa. Oslo-pressen, 10. mai. Høyesterettsjustitiarius Paul Berg. Vi må lære å bruke vår frihet. Oslo-pressen, 11. mai. Hele Oslo hilser de norske og britiske tropper. Oslo-pressen, 12. mai. Fienden endelig ut av hovedstaden. Mandag, 14. mai. Kronprinsen kommer. Dagbladet. Enorme menneskemasser møtte kronprins Olav. En stråle ramme om en stor historisk begivenhet. Og 1550 Oslo-nazister arrestert. Og den første bil over grensen. Morgenbladet, 17. mai 1945. Kronprinsens 17. mai-hilsen til det norske folk. I dag, på denne vår frihetsdag, sender jeg hele det norske folk mine varmeste hilsener. Aftenposten, 1. juni. General Otto Ruge, hjemme efter nesten 5 års krigsfangenskap. Aftenposten, 1. juni. Første regjeringsmøte på norsk grunn siden 7. juni 1940. Aftenposten fredag aften, 8. juni 1945. Den skjønneste dag i det frie Norges historie. Et takknemlig folk ga sin trofaste konge en mottagelse i triumf. Aftenposten 11. juni. Hjemmestyrkene tok Oslo med storm. Imponerende defilering for kongen med deltagere fra hele landet. Kongens takk. Den 7. juni hadde jeg den glede atter å gjense mitt folk efter disse 5 krigens år. Det ble budt meg og min familie en velkomst som livet ut vil være meg et dyrebart minne.
og som vil gi meg styrke i min gjerning. Jeg vet at denne velkomst hviler på gode og oppriktige følelser, som jeg av hjertet gjengjelder. Jeg ber autoritetene, som hver enkelt borger, mann og kvinne, herigjennom motta min varme takk. Håkon Rex. Gamle Noreg, nørst i grendom, er vårt eige hetta land. Der er hav som heilt åt endom leikar om den lange strand. Der er vikar og vatten og øyar, tusen fjordar og tusen fjell. Snøjor der sjeldan snøen tøyar, dalar der fossen diger fell. Lei er vel den lange vetter, endå grøn vår granskogsten, og når lauveli omspretter, fagre leter fær vår grenn. Store dagar og stutte netter, lia lett om den ljose jord. Strand og fjord og fjell og seter, skiner av sol frå sør til nord. Bånd av dei som bygde landet er på tuftom endå til. Garen stend i gamle stamme, bygd og bøtt som bonden vil. Van til møa, meir enn til kjela, leikar lyen på land og sjo. Gjev han sikje med sømd og sela, trutt på tuftom i trygd og ro.